Folk kan bedømme vi ikke er nå da. Vi skal bedømme litt på gangarten. Kan dere... Det kommer til å sprute litt i kassa der, da kommer du til å kjøre fort. Nei. Jeg har bare sett at det er litt.
felle veien. Og jeg feller veien. Nærmer du for det? Ja, nei, du. Nå er det rett før det er et bursdag. Ja, vi kan vokse en der under. Det er godt å vokse litt. Du er kanskje store på bursdag. Ja. Hva faen er det han gjør? Nei, da. Klar! Gjør på en løp. Hold igjen litt foran. Yes! Ja, Edmund og Oddly Julius, er det? Ja. Hva synes du? Ja, da får jeg bare andre ganger på banen i år nå, så er jeg godt fornøyd. Han ville fremover og var fint, drar vi nå? Ja, så vi var 45 på blokk også. Ja, i spinsvart? Ja. Det er ikke verst det? Nei da, jeg er fornøyd med det. Ja, han oppfører seg fint, og det var hint, så det er ikke mye brokk med den heller. Nei da, det er ikke klart det. Men har du fått trene bra i vinter, eller? Ja, det har jeg gjort, ja. Ja. Men det er ikke gjort noe... Fartstreningen her. Nei, men du kan begynne med det nå, den er så sterk som den er nå. Nå må den begynne med det. Ja. Så det blir neste nå. Ja, ja. Så da kommer seg fort ut på høsten, så starter du, er det ikke den? Ja, det må det, det. Ja, ja. Ja, ja. Nei, vi synes den var fin, så du får trene videre. Ja, det skal jeg. Ja, Nils Mørelilje, det var kjempefin hest da. Nei, da. Du er fornøyd med den her? Ja, da. Og denne her skal du kjøre prøveløp med nå, sier du det? Ja, jeg kommer til å melde den neste måndag, tenker jeg. Ja, det gikk jo veldig fint nå da. Ja da. Den virker sterk og god. Ja. Så du føler at du har fått trent det du skal? Ja, ja. Det er for grei. Ja, ikke er det noe vært noen skader eller noen ting? Ja, det har vært behandlet. Den runde var. Ja. Bak kne og hode. Ja. Men etterpå det så har det vært bra. Ja, det har vært det. Ja. Ja. Ja, da er det bare å reise melder på Leangen da, så ja. Se hvordan det går. Vi får prøve, sier. Prøveløp nå, så får vi se. Ja, i alle fall lykke til. Ja, takk. Ja, Nils Haugstjerne. Ja. Hva sier du? Ja, det var kjekt å komme hit til dere og få litt viktig opplysning om hva de skal få sette videre frem. Ja, de sliter litt med travet, de hjelper seg litt. Ja. Så det er litt med balansen, er det ikke det? Ja, litt med balansen og litt mer kanskje styrke for å få ut av styrketiden. Ja. Det er litt sånn da, innimellom så travet jo fint. Så. Ja, og gjorde det. Faktisk tar det beste og gjort på lenge. Ja, ja. Tok da frem skoene. Ja da, han må bare prøve seg frem litt. Ja, ja. Ja. Nei, altså det er bare å prøve videre fremover. Stopp. Ja, ja, ja. Vi kommer at til høsten, så går det som bare det, tenker Ja, vi får lykke til. Takk for det. Ja, Sigrid, Sylfidejerva, det er jo nesten fin mer, men du har ikke fått kjørt så mye, skjønner jeg. Nei, men nå skal vi trø til. Ja, bra. Ja, skal vi. Startet i dag nå. Ja, men det så, tra var jo så fint som bare det. Det var ikke det, men det har ikke fart enda da. Nei, og vi har bare gått med oss, skjønner jeg nå. Ja, det er oppført seg fint. Og, første gang har vi jobbet enda i dag. Ja, så, det er, så du har litt trua? Ja, jeg har det. Ja, ja. Ja. Nei, altså, vi synes det er så fint ut. Fint trav og lett, fint trav og oppført seg fint. Og. Men trening må de ha alle, må de ikke det? Det er helt sikkert. Ja. Så vi kan ikke skylle på hesten når de ikke har fått trening? Nei, det kan vi ikke. Nei. Så du er fornøyd med hesten da? Ja, jeg er fornøyd. Ja, da får vi ønske deg lykke til. Takk for det. Jona Viking, det er til startmaskotten vår, det. Det er det, vet du. Ja. Hun går med hele tiden. Ja, hun var på den første samlingen i... Skare. Ja, i 2011. 2011, ja. Ja. Og hva kan du si med? Er det like grei og snill nå, eller? Ja.
det jo. Du sa det var litt rampete, var det det? Ja, litt sprek, litt rampete, ja. Litt småsprek. Du har fått det til start da? Ja da. Så det bare å trene på videre her også. Ja. Satsa på å kjøre noe løp nå fremover sommeren da. Ja. På vinteren er det litt vanskelig, for det er langt å færre og få jobb om dagene. Ja, men du så traver ut her, så er det jo lett og fin trav, ja. Ja. Så vi lærer fremover og... Ja, og er flink også, og alder våre skader er det. Ikke behandlet med noe annet alder. Her, ja, der kan du bruke til alt mulig, kan du ikke det? Ja. Kan dere gi 17. mai-tog, har du gjort det? Ja, det har vi gjort to ganger. Ja, så det er en grei, fin hest da. Ja, det er jo. Skikkelig familiehest. Ja. Ja. Vi er glad til henne, ja. Ja da, så da er vi bare følge med i Leangen-programmet, så kommer det til starten her igjen. Ja, det er flere. Ja, bare lykke til videre. Takk for det. Stjerna Nissaløkken. Ja. Stjerna, det er forplikter da. Ja. Blir det stjerne, eller er det stjerne? Det blir jo da, kanskje. Ja. Hva sier du med hesten da? Nei, det litt tillit til henne, ja. Men det håp, ja. Har du trent mye i vinter, eller? Ja, vi har trent jamt hele tiden. Så ja, det har gått over mila hele tiden. Liksom. Har det vært noe galt med det? Det var bra, eller? I fjor så hadde hovedbeinsbrudd, ja. Men det har ikke vært bra fort. Så det har legget seg? Ja. Så det er ikke det som vil stoppe? Nei, det stopper ikke noe. Nei. Men du har jo ikke fått den naturlige utviklingen på beite i fjor, så henger jo litt etter av den grunnen. Ja, ja. Ja, da må jeg si litt littere enn det, men det kan jo vokse enda. Det er litt høy bak nå, så ja, det vokser. Ja, det blir... kommer etter. Ja, men det er grei å kjøre med. Og... Ja, ja, det her er ingen problem. Jeg har ikke redd noen ting. Nei, og finne bil fremover. Og... Ja, ja, ikke noe problem. Nei, da er det bare opp til deg da, er det ikke det? Ja, jeg som får skylda for noe. Nei, ikke skylda, men du må trene. Du må trene. Ja, for lykke til. Takk, takk. Ja, Gaute, Stensvik Emil, det var jo skikkelig fin da. Den der må du være fornøyd med. Ja. Så er det litt, det virker som det er litt herlig nå. Ja da, den har selv lykket godt. Ja, han har vært, dette, du er jo opptatt deg selv, er det ikke det? Ja. Ja, og du har fått stelt noe med vinter, eller bare hantert den? Nei, han er ikke trener eller... Han har ikke kjørt med den, eller tomkjørte den første gang i dag, var det sånn? Ja. Ja. Og det gikk jo fint. Ja da. På bil i dag hit, og det var første gangen det var, eller? Ja. Ja, og det var ikke noe problem heller? Nei da. Nei, så da er den en fornuftig hest da? Helt klart fornuftig hest. Ja, ja. Og så er det virket som det er litt her din. Ja, vi lærer jo ikke på bete med en gang. Ja, ja, ja. Og det må du med, skal det bli noe grei på, må du ikke det? Ja, det fordeler. Ja. Lettere å trene da. Men hva er planene fremover nå? Nei, det blir jo å tømmekjøre til og så kanskje kjøre litt i sommer da. Samtidig som går på beite hjem da. Ja, så du har beitet den hjemme? Ja, ja. Ja, ja da. Så du har opplegget, du vil følge samme opplegg som du gjorde på de andre dine kanskje? Ja, ikke vært så flink til å ført her til opplegget. Altså. Nei, men du har et opplegg som fungerte på de andre hestene dine, var det ikke det? Jo da, men ja. Det er jo... skulle hatt nær tid da. Ja, ja. Du har mange å trene om dagen, var det ikke det? Ja, fire. Ja, det blir litt tid. Ja da, men... Så han går jo ut i lag med to eldre brødre da, og får jo trening. Trener seg bra der. Ja. Ja. Men vi synes det var fint, og det, da er du fornøyd med du, er det ikke det? Ja da. Ja, for lykke til videre med. Takk. Ja, Kristin, nå har vært hovedslaget for oss i dag og sett på hesten. Hva sier du? Ja, mye fint å se. Ja, de har stelt dem fint. Ja, mye bra hovedkvalitet og sterke høver. Og med tanke på avvelsen er det bra. To rett på beina og... Ja. Ja. Toåringer, og så var det noen eldre hester også. Ja. De var fine alle sammen. Ja, ja. Noen gikk noe med ridesko da, vet du. Ja. Det kan jo bli litt ulandet. Så de burde legge på litt lettere sko? Ja. Ja. Så det var ikke noe alvorlig med dette her? Nei da. Det er bare å trene videre? Det er bare å trene videre. Ja, flott. Takk for hjelp av i dag. Da har vi Sunndal, det var Røyeløra, trabane. 8 hester møtte opp, det var greit det, var ikke det? Veldig greit. Veldig sånn artig dag med forskjellige hester for å drive med. Det er jo klart det er når vi kommer på disse plassene, så må vi heller ta litt sånn, det er jo ikke så store årganger, så må vi ta det. Og mye fine hester, det er fine å se på, de var veldig sånn godt stilt. Den åringen var jo kjempefin, ser at det er gjort noe med dem, ikke bare latt dem gå der. Og så hadde vi noen sånne toåringer og treåringer som var kommet veldig langt, og noen som var så vidt kommet i gang. Og så hadde vi noen sånne som de sleit litt med, og som var en god del kjørt og slitt litt med. Og det er jo sånn som er litt moro, at du kan få jobbe litt med alle og føle kanskje at de kan få hjertet litt. Da. Det,
klart det är dem som må göra jobben när de kommer hem, men de fick ju skodd lite och gjort dem lite och så att det de fick se på att det blev förändring och det är ju lite sån moro då, de inte bara travigt så det ser lite gången i dem och vad är det som är tung belastning och vad är det lätt liksom bara lära sig lite sånt, det tror jag det är väldigt sånt bra att ha med, så för oss är det i alla fall det som är kjempemoro då, att se att du kan være med liten sånne ting, så det tror jeg vi skal fortsette med sånn på disse plassene som ikke er så mye, eller mye hester i årgangen, kan du si. Det er trivelig å komme hit, entusiasmen er til stede. Ja, den er helt tom på dem som kommer, så er det det som er så bra, og det er klart det er som vi snakker om, og som skal vi få gitt budskapet ut på at det er trivelig å være med på dette her. Det som, det vi sliter egentlig litt å få fortelt hva vi driver med. Men hester så fin ut, og det man bare trener videre, så det blir det løpshester. Trener på, noen var jo klare på mennesk prøveløp og sånn, så det her var jo tre stykker som er startet ganske snart. Det vi vil ha. Ja. Og resten, de kommer etter bare å trene på. Det er bare å jobbe på, og ikke gi opp. Det er det som er viktig. Så det tror jeg er mye å hente på folk, så de får try på den driven. Da er det bare en som lykker til videre, ikke det? Det gjør vi.